Hei tid, så det atter her ved en nødgjøn parste av Gjerstamal. Og vi dere, som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære og Kjølver, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og får spyrja Paul, hva ligger til å gjøre i det, Paul? Ja. Det det 17 brev som han nevner seg, Simon Peter, tjenere i apostel Jesus Krist. Til de som har finnet så mot dyra bare trygg, som vit, vi rattvise gods og frelser okkara, Jesus Krist. Nei, og fri og fattel til kun markfalt til lot, og i kunnskap om god og herre okkara Jesu. Alt og høyrer til lov og godsøtta, hever godamlige måtter hansara. Giv i okken vi kunnskap noen om han, som kallar i okken vi dård og kraftsøyne. Og her vi hever han, giv i okken inn i størst og døyre, et av døyrast og lyfte, for at vi taimon skulle få lot og godamligere natturo. Da vi flutja bort fra spittlen i heimen som kommer av gyrnt. Letje tikkun tog just øyna vi, og i trygg tikkar av vissa dikt, og i diktene kunnskap, og i kunnskap noen frahalt, og i frahalt noen tål, og i tålen noen godsøtta, og i godsøtta noen brev og kærløyka, og i brev og kærløyka noen kærløyka til ødel. Og da i hetta finnes ikke tikkum, og styrst, og eikast. Lete til at det kunne ikke standa, ikke sleis, eller avfrukt kvar, og i kunnskapen om Herre okkara Jesus Krist. Han ikke over hetta, blindur, stottskiktur. Han har glemt rønsanina fra en gamle sinton, søyden. Så jeg alltid leser ikke mer nå. Nei. Det var sånn godt. Ja, det det. Jeg har hatt særlig, tror jeg at han sier på en av veien at alt vi har til lov og godsøtta. Hever godamlige måter hans å give oss med kunnskapen om han, som kallar oss i dårlig og kraftsøyne. Og mer hever her hona så vel at jeg skal ikke ta til og på i som steder i for til måtsbrevet at det læreren som hørsker vi godsatt. Hun så livet det at hun kan ikke virke åttan og virke praktisk. Akkurat, ja. Og akkurat gjørst hun. Og det så hovalet og her vi hever han givet okken inn i størst og dyrast og lyfter. For vi skulle få lot og i hessen åndefotla som han giver okken her, og så og i hessen 4. versen om at da jeg sier, her vi hever han givet okken inn i størst og dyrast og lyfter, for at tid vi taimon skulle få lot og i godamligere nattord, og tid vi flutja bort fra spitten i heimen som kjever av gjernt. Og så etter letje tikkun tog just øyna vi, og i tryggtikkara av vissa dikt. Og jeg knytte dette til det som han spurte meg i bilen til han kort med, da jeg kom henda veien han. Han spurte meg imest om hva det prioriterer jeg. Og da sier vi igjen at hvis vi lever så for 17 Persbra kapittel 8, så var det ivalest at liv og tog og ikke ha noe annet træt. Og særlig ikke det som han nevner her, at da vi flytja bort fra spittlen i heimen som kommer av gjernt. Jeg har alltid hatt så avmetaliga klart
Och just nu hvis jag nämner ett eller annat och ett vers och men det kan inte jag sagt nu i förra matspravet. Det kan boja. Inte du har sagt oss inte trånga. Ja. Här är 3 och 4 verser. Alltså allt i höjt till Gudsöta hever guddomliga måtter hans är givet. Och det tåsar om att det här är inte bara åra. Att det är en måtter, alltså en kraft, en meie som ligger i sån här. Och det är hansara att det är liv och Guds att det hever guddomliga måtter hansara givet okon och på kvamata, jo vi kunskapen om han som kallar okon. Ja. Vi dårt och kraft synne, ja. Det är så. Ja. Här har vi faktiskt lite andra ger och såna lusta och ta emot det. Ja, och så tar och det händer att man ber han avvaks som hatta. Löjer in i lövåkara. Ja. Så blir det rätt spännande att vara att han som är hansare. Ja. Så har vi alltid fattat det. Helt fra att jag var ungkor, alltså helt ungkor. Ja. Det är och så kommer man in att ta nästa vers här som du citerar här vi har en giv och hon hinner störste och dyrast lyfte för att tid vi timon skulle få lot och guddomliga natur att det flutja bort från spitteln i heimen som kommer gärnt. Och hata minn mer rättlanäck om Rombrau 8. Jag vet inte om det nästan så vi var inne i Rombrau 8 center, men vi får inte så längt som till som han nämner här. Man lever efter andan eller lever efter hållt någon. Yeah. Och att leva efter andan någon hever löjvissar, men att leva efter hållt någon hever dejavissar. Ja, det är om det är märkeligt som han skilta sånt. Så det är inte kvart annat göra. Nej. Alltså du kan inte blanda det samman. Nej. Och det som jag huxar om här och för att det måste bra något här. Det är rättligt hotäkande alltså. Han säger till att han säger till att om den här det här tror jag så 3 kapitel att troar onkor efter omkönnar ämbete alltså. Är det gott versk han har hot till. Vi ska omkönna med vår vara olastande med vår ögnar kvinnor. Orvätsen frahaldande höveskor, gestablöjer förefyrja där omor. Och så framvägs, han fer in i köknen så, ut i köknen så, och det är nek som inte höskar honom, är sån här, ja, vad skulle jag säga, omkänner ämbetet, det är ju nog en bispor alltså. Det är för jag lyser år, ja. Det här det året kommer från bispor eller biskop, ja. Så det är rättliga hotäkande alltså. Ja. Bara att läsa och så uppleva det att jag inte fått lov motivering och ända läsningen ger. Och Øystein sitter søttene kommer nekka fram. Han sier at her at han tar seg om nettbatta som tog nevnte jo Janne, jeg livet listen så innan. Og han sier her at han er veldig ønska og stender øyne hever sett vevnsøyne til god til 5. kapittel vers 5. Og heldur av i bøn og avkallan nått og det. Men han og livet etter listen søgnom livande deg. Hetta skal du bjøva for at de kunne være avlastande. Men hever anker ikke omsorgan for søgnon egno, og først og fremst for husfalske søgnon. Han er evnokt av trunna, og er verre enn en vantrekvann. Og så framvis. Det är öliga kontraster som man sätter fram i samband med att det kattle som det är att vara en omkända med. Men jag ska käfta med mig till jag tänkte bara att upplösa syndrom där
Arne vi för långkor. Och i sån här underfulla kapitel om första kapitel och i 17 Petersbrev, ja. Och tog ta säger han så att i 15 versen om att lägge till kontor just öjna vi och i tryggtickar av vissa dikt och i diktene kunskap. Och i kunskapen om frahalt, det är den kunskapen han nämner på en av vägen här uppe. Ja. Og i frahalten om tål, og i tålen om godsøtta, og i godsøtten om brau og kærløyga, og i brau og kærløyga, kærløyga til ødel. Og så sier han, ta i hetta finnes jeg tikkun, og eikast. Leser til at tikkun ikke standa, ikke sleis, eller avfrukt bør, og i kunnskapen om Herre okra Jesus Krist. Og så han som ikke hever hette blindur, ståskjektor, han hever glemt rønnsennene fra en gamle sindsøyne, og det er nekka som hever avvirket til den, og i mer, så er det hatt av vers. Det er sørste du les? Jeg glemmer. Ja, ja. Jeg glemmer rønnsennene fra en gamle sindsøyne, og de gamle sindsøyne, det er jo alt det som var ikke borster, ta vi kom att känna han. Ja. Och han födde jag någon nåt. Ja. Det är här är ensam lyckor. och det är alltså hvis vi tar Paulus till döms, han glömde omgående det. Men han läs inte binda nier av tog som hej vere. Nej. Slett ikke, ja. Men Løyve har jo finnet en helt annen retning. Og jeg husker vi tar seg sint rundt av åren når vi begynner, vet du her, vi ganske måneder mellom Peter og Paulus, så var jo Peter en vanlig fiskemær, men han var jøte. Og til å si at han er vært jøknen som at det er undervisningsene som det kallet for bar mitzvah, som ta i at baden gong ferie faktisk fra å være baden til å være vaksen. Og det er kanskje her og i hodet vi konfirmasjon kom inn og i bøyla at her jødene har haft det her landet. Og det var en grundig innføring i skriften her og til Løyve, ja. Det har begge Peter og Paulus haft som alle jøder og jeg minns jeg kom bare tanker om det nå, da vi var ved Svenning i Israel og i 2011, så var vi oppe i Masada, og vi tok film her, og sangkår var her, og sånt. Og da kom vi var så oppe i en sånn, nesten så utsiktstårene her, da kom 2 unger jødiske stranger her, og det var så øyelig gleder, til akkurat han dagen hadde det her, liksom fullførst bar mitzvah. Og det hadde så bare Peter og Paulus, men Paulus hei så til at han var opplært ved Gamalias føtter, så om Peter fer fiskevinnene, så fer Paulus den til Lokskaveien. Altså, han kommer kjenne Kristus. Og her vi kjenner Paulus skriftene og medalje av alle. Så det sin image, men det har vært til felags at det har samme herre i løvene. Det image som kommer til å kjenne han. Peter, han kommer kjenne han helt fra början i auta, han kallar det første lærersvennene der. Men Paulus, han til sylla at han kjente så ikke til Kristus, Aren han møtte honom av veien til Damaskus. Så, men jeg nevnte det her, at man husker om åpenberingen som Paulus kjenner vi i brøven, så skulle man tro at han har vært vi oppe i åpenberingarfjallen, som Peter Eisen nevner, det 4 brevene han nevner det alt, ja, eller 17 brevene. Ja, vi var vi honom og en hatteknalige. Ja, hva sa jeg? Ja. Men det er så akkurat så det som Løyve at vi så avmedelige imisk, av linte, av oppvokstre, og av erfaringen eisen, ja. Men dette året som han gjør her, at vi kunnskapen om han som kallar jokkene, så har vi finnet lot i begge seg her dørtene og kraftene og måttene som
djever okkon den nødje lyskraftene til at liva løyve, ja. Og vi finke hesa kraftene, så var vi mysk. Og jeg ångte sammenluknet vi en elpere. En elpere, hun kan være finast i orden, men her hun ånga mått, så lyser hun ikke, ja. Og til å si hun mysk, hun gjør ånga mån i en mysk rom, om hun ikke fær måtten og jøgnen seg, ja. Men fær hun til først strømmen fra sev, som vi sier, så lyser hun. Hun kan ikke lade være ved å lyse helt det, ja. Og således løyve til åkne, det nekka tøy som ligger ui der, som han sier, han tåser om han til måtten. Og altså, halter vi ikke fast i tøy, så vi som en mysk pære og en mysk rom, ja. Og det ikke vi okra frelse gjøre, men det vi okra kall, og det som vi atleie til ui hesson heime. Som jeg nevner i Filippebraun, at vi himmeljøs ui hesson myske heime, ja. Så alt det ligger ui hesson her, som han sier her, og ofta tar jeg leser brøvene, så ligger så rann nek ut av, og til akkurat som vi får nekrar øyler, fulltjær iveskrifter, og må sette vi hjelpe andres for ting som sett sammen, vi har suttet hva sier disse imenske brøvene, om det samme evne ofte. Men til løyvet det snur seg om. Jeg har jo ofte også om ta i Saul og Tarso, så vi til støyene. Stefanos, ja. Og tar løtt og klæene vi føter hans, så han tar jo i. Det var i steg, ja. Etla Arnt og Støynemann. Og så opplever han, høyrer han, og ser han alt det her som han sier, ja. Han er så ikke himmelen har åpnet, og Jesus standa i høyre, så jeg har satt det skott. Altså, för mer tids akkurat som man nu är god vid att sätta stickar nå i. Vi har fått kraften in och vi. Paulus. Och i mynterna. Ja. Och till viska så stärst i honom att det stämde ju över på att han hötter, alltså han fröste. Hötta. Fröste du samma höttan om år. Ja. Och för så ger sig ögonen. Ja. Utom temers som han annars var vänner vi. Och bara för att främja dessa älgeratt. Ja, och det tror jag att han mysker. Ordentligt. Ja. Alltså han sa liv invändigt myst och han lever i myskre. Han hällde sig tjäna gott. Och det ofta det allra farligaste. Ja. Ta vi halt och tjäna gott och mysker. Men vi har ett teach mot Kristus så vi inte mysker. Vi ljus att ta se Paulus och det klart tydligt. Och så jag passar så något att ta så händer det att menar vi vara vi. Ja. Så händer omtre Louis hans som man angående kunde glömma alltså. Och som totalt ombrott heter den här mannen. Som var så myskor. Och i allt att det så en standard alltså att det värsta hitchen en hitche att och lukar som minnas jag att älta som händer här. Det ständer här Saul först vi samma läge hötter år mot lärsvän Herrans. Han får till hövsprästen och ber han om bröv till Damaskus. Till synagogen här för att han om han fann nökor män eller kvinnor som hörde till vägen, han kunde föra till bonden till Jerusalem. Men han kom inte längre än här till Atlanten. Så stände män med han var vid och välkommen ner till Damaskus. Skön knappt led oss av himlig om han. Och han fattligerar och hörde rött och säger vi han. Saul, Saul, hvor søker du at mer? Da sier han, hvor du, Herre? Han svarer, det Jesus, han som du søker at, men røys det og fær inn i stegen, så skal være sagt der hva du skal gjøre. Og mennene som vi vår og affærene, tar stender her at
stod og malleiser, så det var hardt over strøttene, men så og ånka. Altså, også det tidlig som er over den, og så knappt det. Han brøttes. Ja. Ja. Så skal du ha sagt der hva du skal gjøre. Jeg husker her om at det her, og det kom gratter, men mener å være ved og være kommet nær til Damaskus skein knapplige ljøs av himmelen om han. Ja. Og hvis vi så hittar i Matteus 16, Ja. ta i 60 etter hetta stender her, tok Jesus, Peter og Jakob og bror hans av Johannes vissar, og forvitt ham nian og høgt fjall, her det var for seg sjølvar. Han fikk ta æra utkjønt fyrtheimon, anlit hansara skein som solen, og klei hansara var kvitt som ljøs, ja. Ja. Og så det her vi vet av Moses og Elias, her visse fyrtheimon, og tar taler vi han, og Peter han finner på at sier aktiv og ikke han vet ikke hva han skal si, så han sier nesten bare akkurat, her er det godt å være, vil du så skal gjøre her trutja bostad, her ein Moses i ein, og Elias i ein, og hadde her kanskje eist å si det sinter om at det er lint i ujokken, at det er ordentlig godt, ja, men så vil jeg slippe å parkere. Men løyve til å køyre alle tøyene. Men det som Jesus gjør her, han gjør taimon man kan si et glimt, nesten en splittsekund av avleggen av dørtene som han kom ur, og som han ui, ja, og som han. Og så kommer Moses og Elias til hans her, og tar tala vi hans den her. Og da så også Moses, så kom Moses eisen skuinande nere av fjallene, og til å si at dette her ljøse hever og fætlig stående tøytning i alle skriftene fra byrjan og til endan det dette her ljøse. Og han sjølver ljøse. Det stender om han til senest i åpenberingen at Stian og Tarvar ikke sol eller manna, så han ljøse, ja. Og det er så hukse om Moses og Jesus stand her skuinn, og det er faktisk bare Peter og Paulus, de kjenner til boar Moses, de var testet oppvaksne vi, men ta og alt avtattene, jeg kan ganske lese etter her, at medan Peter enn tog seg, så kom lysande skudj, at ljøs, altså, og skugga i ivetar, og ur skunnen hørtes rødt og sier, hette sånne min elskar som jeg har tokket til høyre han, og ta i lærs for høyre til hette, fotla nir andre syne i større rasslo, men Jesus kom til der nærmet her og sier, reise til kun øttest ikke, og ta der hukte opp, så der ångan åttan Jesus egnet. Og det vil så si at her oppi av fjallon, her fer skifte fram, og i middelen Moses, den gamla sottmålen, og så Jesus til verelige ljøs, ja. Vi vet eisne fra skriften at kine tja Moses, som han heier til han kom ned av fjallon, og som eisne fylte jo hver for han les skriften her, at det var til kvar vi tog inn, ja. Og her det akkurat som det endelige stedfeste. Det tog seg sammen, ja. Og jeg vet ikke om det kanskje at tog seg synd om det her, men hva det at det tog seg om? Og jeg trykker, jeg hadde bare til som jeg halte selv, at Moses sier vi herren, han ombar jo lovene, og loven stod jo fast, Elias profeten her, som hukte fram til Messias, og Moses sier, herre, nå mitt oppdrag livet. Han som ikke slapp inn i landet, tog at han var oløyen. Han var nå inne i landet her, sammen med Jesus. Lengt at man var deg, et la færen og gosser. Og nå fannar Moses borster. Altså, tar hitje opp, ta Moses borster. Og det øyla talande, tog det taler til oss om at det gamla systemet, som fullkomlig og heilat og rent i seg sjølven, kunde ikke hjelpe oss. Første måter, det var en snerra fyrir oss. Men nå vi Jesus og ljøse og nøyen kommet inn, og han mutja løyve. Og det faktisk det som Peter omtaler her eisne. Ja, nett. Og det det som Paulus opplever. Ja. Eisne. Ja.
Og så vidt eisen oppleva. Så vi tar oss oppleva, ja. Så vidt eisen er lot, ja. Vi. Og det vi lesa, og det stender til åkken give, så anten til stier, og han gjør det livant. Ja, Og ja. akkurat, ja. Altså, det han kommet inn i gjørstokkere. Vi har antan, når vi kærløse, gods uttalt til gjørstokkere, vi har antan sier nok ned. Så her er bæge, Hette kraften, ja. kraften er sånn. Ja. Kraften til kærløkene er også nu. Inn i gjørstokkere. Ja. Kraften som gjør det lyser Ja. inn i ujokken. Ta løse, ja. Som fær okken av lyser eisen. Det er nok så avhverst øyne, altså ikke å se snir. Ananias, lærersvøgneren, vers 12. Det stender om Saul og Tarsus, at vers 9, trutja det var han utan sjøen, og hver sjøat eller drakk. Altså han måtte løyes. Ja. Og i Damaskus var lærersvøgner og at Ananias, vi han sier Herren og sjøen, Ananias, han sverre herre. Herren sier vi han røyste færre gøtene som kallas din bøyna, og spyr i huset Judas etter øynene, og i øyder Saul og Tarsus, tog han byr, tog han byr. Men da man har vært først for han å byr, så som han skal byr. Ja, det er nok mye vi. Ja. Og han hever i sjøen, sier man, og i øyter Ananias kom inn og lette hendene av seg, for at han skulle få sjøens i natt. Ta svære Ananias, herre, jeg har jo hørt av manken hentet man, hvordan jeg ilt han hever gjørst, innom høyde og tøyden i Jerusalem. Og her hever han valgt fra høvdspresten å binta alt de som akkurat navntøyt. Herren sier vi han, fær, til jesen mer utvalgte rødskaper, til at bæra fram navn mot bæge 4 høytninger, konger og ursretsmenn. Og jeg skal vise noe hvordan han skal loja for navnsmålskuld. Ta for Ananias. Ja. Ta for Ananias. Ja. Vi skiljer han øyla vel at han kjente jo riktene om den mannen. Ja. Men han visste ikke Aren. Jeg var hentet av en. At det ondrene som Herren gjør, at langt det gjør. Ja. Ja. Tog jeg alltid at det så fyra barsta færre gjør. Ja. Jeg har lest det her, synes jeg at jeg at ja, lest ut da. For Ananias sted kom inn i huset, lei hendene av han, og sier, Saul, bror, Herre Jesus, han som åpenberer seg 4 tæra vennen, og du komst etter, har sendt meg, 4 at du skal få sjåntun atter, og være filter av heilige andan. Ta fall vita sama eins og skøl fra eion hansara. Og han fikk sjånen atter, og han reiste seg og var døpter, så fikk han seg eta og styrsneie. Og her ser skølen her, det er bæge, den fysiske sjånen som kommer atter, ta eins og skøl og fått li av, men det taler eist om det antallige. Ja. Tog at, så det stender her i 20. verset, og vi da sama prætiker han Jesus i synagogen, at han soner Guds. Så han finner et andalet innlitt, han finner altså egen, akkurat som hinnebærer, Emmaus vandrarne som blir kallet der, ja. At Herren lært egen opp av dem, tatt av sjået, og så kjente han. Og her Paulus fer et fullt og helt innlitt. Alle skriftene gikk opp til han, ta hette henter, ta hele anden tek byggvinnen, fytler han, og så livet bare fullkomlig brøtt. Og det det samme enda det. Det løndermål i evangelien. Det det nødja livet vi hele andan som Jesus hever vunnet okken av Golgata, og som han hever givet okken. Og vi eier det, og vi trunner han.
Och det nejot, den där kraften nejot, Paul, för att kunna leva detta liv som Peter omtalar. Ja, jag helt självor alltså i min liv så. Så jag har kommit egentligen spekliga inom mitt liv alltså. Men Herren har alltid gått. Han har lagt något tänka till att alla vägen. Ja, det Och nu är det 6 år vart och så. Så han häver det underhand alltså. Så jag det här som han säger här och Peter och i sin sjutton brev till rätt jag har värst hur sen Malberg säger där han säger det att allt är höjre till liv och gott så att häver godamliga måtter hans är givet och om vi och nu kommer det här vi kunskap om han och nettopp här som kunskapen hever ikke tidsi til, og utan mån som han kanskje 80 tidsi til, etter måneder i hoksan, men han er akkurat tidsi til etter som god til at. Akkurat, ja. Så det er så imen som vet du med tøtslig, jeg kjenner det. Og det er beundret her, den her kunnskapen. Jag alltid att det är och i Rombrand och 5 han säger till att han börjar här och rättstört att sig kvar vi tog in och frivekot till Herre och Jesus Krist. I han har ett gång till sådana som stannar vi har nämnt av för. Och vi rävsaken av Arnold Orkos. Ett först är vi rävsaken av trångt och vi. Så vi vet att trångten vi ska tål. Och tål vi ska rönt sinne. Ta rönta sinne vi ska väl och så kommer till välnäges kammar. Och så tar verset som nämnt i Jan. Kärlek går så ut att gjort något i hela antal tiden. Och i hela tiden alltid är alltså att trångten virkar tål och tål virkar rönt sinne. Och hvis vi inte får rönt sinne eller suttja till vi tar rönt sinne så gänga vi inte in i den där kunskap om han. Så har vi upplevt. Ja. Jag kommer också med detta vers här som jag hade galdan för jag att vi tål inte få allt. Nej. Eller fornekvo på en gång, ja. Nej, nettopp. Det är lika som mindre vi är brukt där. Man får inte geva nu för en fasta föj, ja. Det tålar det inte, ja. Nej. Det är väl så, ja. Men så heter här och göra tökna 4 Adjan. Men göttan och hinner rättvis och gänga lyk skynande ljósa som vill bjärstare intill hatavre, så. Det är det som gör detta liv så väldigt spännande. Det blir vi alltså. Det blir vi, ja. Bjärstare och bjärstare, ja. Ja, akkurat. Det är väl månader att livet görs bjärstare och att det görs myskare, ja. Ja, alltså det kan det skämma på. Nej. Det är vi här nejne, vi här goddomliga måtten som han har tillfört och tillför ockorna. Och det har vi upplevt med den tjänsten att det är öjliga mist och just någon som tryckvande som jag vet. Och inte så mist att jag tror inte sagt att han kanske vara tryckvande alltså. Men ta och ge upp det att jag tryckvande att jag kommer att visa dig och ta och förklara det rävliga mysk. Så har vi bara sagt lite, ja. Och min särliga ögon som säger till att fan ska inte om ju något. Alltså, ja. Det kan inte vara sagt mer bönlösa. Och jag gröp bön av chansen. Och inte tror jag att jag upplever näka vi här som man först jag går ett litet lån. Men ta säger vi han, jag säger till när jag går. En människa som kommit till tryggva Jesus, han skøyter han ikke om. Nej. Han skøyter ikke om. Han skøyter ikke om. Jeg tok årene sånn selv. Ja. At han skøyter ikke om det. Og han pura brøttest. Fullkomlig brøttest. Og jeg var så glad for den fire.
Ta en kona, vi var til å gjøre for en kona fortalte for meg at hon var oppvaksen til Taimo Falkenum. Og hon sier til at han var den elskeligaste medavren av alt. Tørst. Hon vet han så nekve, det i sørste trusjen hon han. Ja. Da han flott i høvdlæren. Ja. Og han var så elskelig. Og jeg har omgatt finnes noen konstatering av at det var kjenne kronoren, men oppfattet styrste med og i tjenestene. Ja. Ikke reast. Ja. Men at du var ventet og innatra veien. Ventet dem innatra veien. Ja. Och det kan så göra vi hon har ju ångat upplevt det, men hon bara konstaterar så lös vär här som personen. Ja. Resten av sin liv, till han kom ångat till hemmater, alltså alla liv. Ja. Nej, det hade det. Men alltså att det är så störst ondfullt att alltså vi må bara utveckla, ja. Jag har alltså verkligen hova för att läsa här från Facebook. Som jag läser i morgon. Ja. Och till just nu Seidskår som skriver, jag vet inte på sätta. Nej. Och han skriver, han säger själv att han skriver om händan rolighetsdagen ofta och gör det tacksamma. Och kanske låta vara. Det händer är så fantastiskt för mig att hon lyckas livande igen. Och så säger han, jag är fullkomliga mistmåte och så ångan utve. Invaliderar alkoholisme og hei et nekst større innskje om at dodja enn å liva. Ensamadler og ta mangler bare en oppsøkende arbeidsplassen. Det tror av løyve var så outhaltligt at det var bedre at være rusauer. Og så sier han, og det som søyan hendte hette sunnekvölde 25. august 1991 så fantastisk at det kom til ensvel hent og en vedgjengermøte et Jøtalandet ta Jesus tjekk middelen folk og lekte. I enda jeg knøven og knapt ble var alt et ljøs. Og en rødt tale til min, og hese røttene kjente jeg vel. Ofte han vidt hvor, og det var røttene Jesus. Han ber olje med, ber meg ikke øttast, og sier ødel hese velkjent og sissand i årene, om at alt for å gengas vel, ber meg ikke øttast, og vær så evig av milder. Dagen etter, Lyra dagen til altså i det av 26. august for i vittjer og heilbrikte av velbasteg. Og han skriver nok nekva tjata, men jeg helt at det var så størst og så lysant. Og det det at ødel eia lot ui hesson her, at god gjer ikkje manna mon. Og som jeg ofta kommer og tankar om det verset her, som stender her, Rambraunen, at som kan citere Isaias, jeg var funnet av Taimon og ikke søkte meg. Det sier Herren selv, altså. Ja. Det er en av standene. Ja. Ja, han har givet åkken mine største og dyrast lyft. Bare man leser at det er. Ja. Ja. Han har givet mine største og dyrast lyft. Ja. For at, som han sier her, for at vi Taimon skulle få lot i goddomligere natur. Ja. Da vi flyttet bort fra spittelen i heimen som kommer av kjent. Og så kommer alt dette inn i vinteren, altså, at det her som Herren har sagt via, og ikke sammen. Ja, ja, akkurat, ja. Ja. Ja, det var et ordentlig ljøsglimt. Ja, helt sikkert. Ja. Så han sier her, ja, hvis vi tenker til her, jeg legger dere just en av uttrykstikker av vise dikt, diktene kunnskap, og i kunnskap noe frahalt, i frahalt noe tål, i tål noe godsøtta, og i godsøtta noe brauer kærleika, og i brauer kærleika noe kærleika til ødel. Det altså, at det kan skjes greier. Og så sier han her, at ta i hetta finns tja tikkun og eikast, altså ta tikker til, ta vekser, leter ta tikkun ikkje standa iskjesleis, etla ofruktbør og i kunnskapen om Herre okkara, Jesu Kristus. Det er så sier, altså, at i Guds øttanon brauer kærleika, og i brauer kærleika til ødel, ta i alt hetta finns tja okkona. Ja.
og slipper å vekse, ja, men så det ikke først arbeidsleis eller fruktarsleis. Akkurat. Ja, det var ekkert at det var så høyre, at han gjør det så løs allment, da. Ja. Og jeg vet, han tenker man det ikke opp at det nevnte her. Nei, det gjør han bestemt ikke. Så sier han i vers 12, at legget ikke tog en møyre i øynene vi. Nå legger han at nækka tre. Brøver at gjøre kall og utvalgning tikkere. Først, ta ikke gjøre hetta skulle tid aldri snava. Det utrolig lyftig å få her. Mitt og i Adlon Holvasen, kan man si. Holvasen, som løyve kan være. Tøy a henta hot skal til kun ryklig være given inngengur og evige rujt herre og frelsar okkara Jesus Kristus. Jeg kom til alt i amen at jeg kunne hetta. Ta at jeg vita det, og grunnfest i sannløykan om, som tjatikken Jeg så ikke det være rett av vesatikken i amening, så langt som i Jesus kjalt. Jeg vet jo at det brottlige skal fære utkjalte møgnen, som øyne herre okkara Jesus Kristus lær meg vita. Og jeg skal gjøre meg avmak for at det øyne etter at færen bostor, alltid kunne vinnes dette. Så ikke var det snilt oppvokset av en eventyr om vi kjenker etter tøyvind, kun gjør det tikkum. Kraft og kom herre okkara Jesus Kristus. Nei, vi var egna vektner til hating. Nu kommer han, vet du, ja. Og nu kommer det her. Da han fikk høyre og dård fra gode ferien, og slog rødt levveien til hansara, fra henne hatigna li og dård. Hesen sånne moin, en elskaie som jeg har tokka til. Hesa rødt hørte vi levva av himle, da vi var vi under en høylige fjall. Så mye møyre stafest har vi et profetisk åre, som tidser av vel og jeg akta etter, og så etter ljøse og i skoiner av myrskons deg, inntil løyser av deg, og morgenstjøtten røyser, og gjørston dekker. Og først og fremst må dit vite det, at andre profeter og i skriftene givet til egna tøying, til aldri nækka profeter kommer fram av vilja mennesker. Nei, drivner av hele antannen. Tala och hela men gods alltså det är en sorry alltså det bara blir bättre och bättre. Ja. Man ordentligt känner det alltså. Och vi känner vi inte att uppleva att av fjällen. Hur ska Peter vara så? Ja. Så väl vet Herren hur han ska dosera det här som vi ska praktisera. Ja, og han sier brukar år her, så mye mer stærfest. Stærfest. Her var vi til profetiske år, ja. Ja. Og metalliga kraft i tala, og lukante, og ja. Halt denne samband. Det helt visst. Ja. Det som det var sikna vi i årene som giv i okkon, at det ikke giv i ensamalt. Det giv okkon giv eisne talsmauren. Han som teker av Kristus og kunngjør okkona. Det Jeg må bare si at han løyte i okkon sammen. Så det bare var en gang som først han lagt av i. Kjemme. Ja, jeg sier det samme. Det var en valgsikna tog. Helt øyne standant. Men nästa mann har vært 18 år siden vi blir av. 18 år, og så jeg har vært 18 fra 6 år, så. Det var 8 trus da vi blir av. Ja. Og nu langt 2 år siden jeg var 8 trus. Fikk høyre det, ja. Så de som var født i september og i 2006, de får få kørekors nå. Ja, og så tar ikke tunnelen kommet til havnen da. Så jeg platt jeg kører norr etter, og så etter, og vi kvart så
Så måtte jeg fære en spaseretur i Imsastan, som vekkere vær, og tog at jeg var så spent til å komme, og det ble bare en løs sendt. Ja, akkurat, ja. Så det var ikke man kravde ordentlig, ja. Så det var alltid sagt at jeg gust jo ut der i kvart. Det er jeg sier akkurat. Men omgatt jeg opplevde vi nekkan misforståelse til det. Nei. Først åttende fra, et linnende fra, altså. Nei. Det som det dyra bara vies när som säger att det är det mest det jag plats jag gänga ner en hals där är det slångor. Det ser sig själv. Ta plats det där inte och fan att se också. Ja. Det var. Och jag minns själv att en av färgerna tar upp det att du har faktiskt så sett att färja folk som du säger. Ja. Och jag halt att det var långt att ta näst för att det så ringte och ta vars då nästa kom till Havnar då. Ja, det gick väl kött. Och kom beinlas in och sände sig att ta. Ja. Ja, det är väl och här ser man så åter hit att hvis man ska ta tid och aldrig och inte ska gå till man så måste det vara som Jesus. Det handlar ju också firmen och i tjänsten alltså. Det kan vi inte bortförklara. Alltså livande personer alltså. Är en deja och så att han har deja och i uppröst. Och det är nog jag löven honom. Ja. Det är alltså det att det här löve vi är ner åren och hela andan kan färra fra människa till andra människor. Och alla som just nu upplever här att han bara usynne nej så Ja. så får han bara snykt och bara inte för herran och till alltså herran Jesus, ja. Och känner kraften och just ner boskap. Och det är det som är så alltså det här är också jag sagt för det att inte säga att det är långt till det yngre skiljestat det minnas inte. Evangeliet är inte en täckningslös checker. Han är fullt vire. Och han som garanterar vire för och han är i himlen. Han är man kan säga att själva går till gamslena och garanterar att det här året är livande att det har kraft. Och det ombröder människoliv. Ja, ösnen tar man är på hatten tar man kommer till trick och så sitter han sig självt att det är med späckliga lagt att träd. Ja. Känner du? Ja, helt visst. Helt visst. Jag sa inte har vi hört om hela antal men jag var inte ordentlig alltså så långt det var är Malika som kom och i kontakt med han som hej tycker hos Karl genom mot hjärta. Att det var ont fått upplevelse alltså. Det var ju så. Ja. Och det är akkurat det här alltså så någon är det som att en kontakt vid tentra och för religiosa. Ja. Och så är en det stivust. Det. Och man var bara nu är religiosa. Ja, pass. Så det var det faktiskt jag mig själv och östen ja, men så att ända var det akkurat som nu var kontakten tentra. Och det är nog mange östen ja. Jag gör det. Ja. Att det är en kunskapen ägas bäst vi håller antans. Livande gering. Ja. Ja. Helt några lägga chat på eller? Nej, är det bara så klar över att det lockar i stockarna kommer jag med alla kapitlen. Ja. Om vi så bara läser det. Så det han är talar så mätliga väl alltså. Ja. Guds år är så välsigna. Ja, vi tackat här för ett år. Året som var hållt och tog bostad och kramet. Fotlar han var i sannlöka. Och vi sa ett ord hansar, en ord som var in på en sån från Färsyn.
Og herre, kvart jeg gleder stivet til å ha god i land. Og alt vi som vi ankom for i anledning når det avspeklet dårlig gods. Vi vil være ombrøtt til som moment. Fra dårlig til dårlig som fra herren og i rand. Og tar vi det av hesa tjenest, etter tar vi miskunn vi det av finnes. Så misser vi det ikke med ut. Etter å som vi en dyrabær, og et dyrabærsbrev, og etter 17 korintbrev i herre. Vi samband med alt dette her som vi tar oss ned og driver fram i det. Og hoksa seg til herre at ikke missa med om så utvars mennesker kom til grunn der. Tog innvarses mennesker enter noe sted fra deg. Så har trangt en genga til grunn der i stokket og løtt. Tog hun viskar okken i større iveflå. Vi har fytling av dårlig. Vi har ikke det kjennlige for jeg, men det er ukjennlige. Tog til kjennelig og tøymelig og til ukjennelig revet. Takk for det, herre. Og takk for disse løt. Og takk for det, Daniel. Takk for det, Anjol. Takk for bror henne og alt det som her virker vi. Og Jesu verst, og vi prøyser det her. Og Jesu navn, amen. Amen. Så var det som parten av hjertemål kom enda, og vi færre at takka for jokken, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesu. Pastor av hjertemål som her var vært, takk kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og hese pastoren, han kommer eisende at være lagt ut her, og han kommer eisende være senter av Skjei, Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesu.